La oss slå opp på side 129 i kompendiet. Der vil jeg gi en liten kommentar på side 129. 129 ser sånn ut. Og jeg har lyst til å kommentere en liten ting som står egentlig i kompendiet, men kanskje på en indirekte måte. Nemlig det faktum at sannsynlighet, det å finne en sannsynlighet, det faktisk bare snakk om å finne et areal. Det snakker om å finne et areal under kurva, og det er et integral når det er kontinuerlig sammenheng. Men det skal vi slippe å gjøre i det kurset her, da det er tabelloppslag. Men jeg vil at vi skal på side 129 skrive det her. Og hvis dere, jeg tror dere får plass helt øverst på siden, her et sted, øverst på side 129, der tror jeg dere får plass. Å finne et areal, å finne en sannsynlighet, er det samme som å finne et areal. Å finne en sannsynlighet er lik det samme som å finne et areal. Skriv ned dette helt øverst på side 29. Å finne en sannsynlighet, det er egentlig det samme som å finne et areal. Og det gjelder relativt generelt egentlig, for det å finne et areal, som sagt, i et kontinuerlig sammenheng, er et integral. Det å finne et areal i et diskret sammenheng er en sum sigma. Og det er faktisk også et areal der også, og i diskret sammenheng, hvis det er et antall det snakker om, så er det altså hele enheten, altså en enhet per areal, så det blir sånne søyler. Og da har jeg lyst å tegne opp en liten figur som ligner veldig på den som står der, men jeg vil tegne den på en litt alternativ måte. Og det kommer i kjølevannet av det her. Normalfordeling. Den ser, og standardisert normalfordeling er det jeg kommer til å skrive nå, slik at da skriver f av z på den måten der, som funksjon av z. Og da vil den her være symmetrisk og fin, akkurat om y-aksen på denne måten. Og da har jeg, vet vi at det arealet inni her nå, det totale sådanne, det er 1, det vet vi. Og så har jeg lyst til å gjøre en liten oppsplitting. Av det her deler jeg i 2. Og det er kanskje en oppsplitting som vi har, som kan være ganske hensiktsmessig, og dere er enige i det at grønt areal pluss rødt areal deler ikke 1. Jeg vet ikke om dere ser dette her, men dette her er da grønt. Og det her er rødt. Så la oss si da at akkurat det skillet her, det foregår på minus z. For nå er det negativt, for her er jo 0, ikke sant? På midten der er jo 0. Slik at det skillet der nå, det foregår på den negative aksen. Eller det kunne jeg kanskje ha gjort da. Det er jo gjort det akkurat sånn som denne, slik at de får det konsistent med denne. Kanskje jeg skulle gjort det. Men da tenker vi opp sånn. Jeg tror faktisk jeg skal ta og gjøre det, slik at de får det konsistent med denne. Slik at det ikke blir så mange forskjellige figurer. Beklager det, så jeg tar og gjør det sånn som
sånn som denne, slik at vi får det relativt konsistent. Sånn, da har vi sett der. Og hvis vi nå skal for eksempel finne det arealet her som er rødt, og det her arealet her som er grønt, og her ligger setten på en positiv, her ligger skillet mellom disse to her nå, splittingen ligger her på en vilkårlig positiv settverdi. Og da er vi enige at grønt pluss rødt, det er jo det hele arealet. Vi har bare splittet det opp. Det er ingenting mystisk. Vi har bare splittet opp det totale arealet, slik at vi har en del av det er rødt, en del av det er grønt, og på en sånn måte at summen er 1. For at hele arealet, det totale sådanne, er alltid lik 1. Det må det være, for at det skal være en gyldig sannsynlighet. Det gjelder både i kapittel 1, og det gjelder også i kapittel 7. Men så er hovedpoenget det, at det grønne arealet der, fordi at det her er symmetrisk, så kan vi si at det grønne arealet der, det er det samme som den tilsvarende minussetten i her. Slik at hvis de tar dette arealet her, som vi kaller hvitt, så ser vi at det hvite arealet og det røde arealet er det samme. På tross av at det grønne arealet er på den positive aksen, og det her på den negative aksen, så er det fortsatt arealet en positiv størrelse. Så selv om den hvite her ligger på den negative aksen, så er fortsatt arealet som sådan positivt. Et areal er jo positivt. For det er ingenting som går an å snakke om et negativt areal. Så dette er positivt, for dette ligger over z-aksen. Og dette er positivt. Så dere er enige at det grønne og det hvite, det grønne og det hvite, det er likt. Kjøper dere den? For da må vi gå akkurat like langt bortover der, så hvis det her er for eksempel la oss si en 3 er her, så er det her minus 3. Slik at vi går da like langt. Slik at vi går like langt til hver side. Og fordi at normalfordelingen er symmetrisk, den er ikke, jeg skal til å si vindskjev, den er akkurat symmetrisk, og den er symmetrisk om midten, så betyr det at det grønne og det hvite arealet er nøyaktig det samme. De er like store. Så det vi ser nå, det er det at det hvite arealet, det er jo det samme som derifra og ned. Så hvis vi sier det, at hvis vi tar et konkret eksempel, så blir det kanskje enklere. P av Z er mindre eller lik minus 3. Det er altså det hvite arealet derifra og ned. For når vi har Z er mindre eller lik minus 3, så er det derifra og helt ned, og hele halen som går langt bortover. Så da har vi det hvite arealet pluss det røde arealet. Men det røde arealet, det er jo fra treeren der og helt ned. Så det er jo fra P av Z er mindre eller lik pluss 3 og nedover. Så det vi har sagt da, at grønt areal pluss rødt areal, sånn her, da har vi sagt dem med 1. Og så har vi sagt at på grunn av symmetrigrunner, så er det grønne og det hvite likt. Så det her er det grønne, eller det hvite da, pluss det røde, lik 1.
Med andre ord, og hvis vi nå, det vi har lært i matematikken bare da, at vi kan bare flytte den her over. Det selvfølgelig lov, og da må vi skifte fortegn. Skal vi se. Nå tror jeg igjen litt økonomisk med tavla, så jeg tror det heller gjør det sånn. Vi flytter den over dit, og da får vi at P av Z er mindre eller lik minus 3, er lik 1 minus P av Z er mindre eller lik pluss 3. Denne relasjonen her er veldig viktig, fordi at dersom vi standardiserer og går fra x-verden til z-verden, og vi får en negativ verdi, for eksempel minus 3, vi får en negativ verdi, så kan vi jo si det at, ja, om vi slår opp i tabellen vår i formelsamlingen, så er det jo bare positive z-verdier. Z-en går jo bare fra 0 og opp til positiv 3,9. Så hvordan kan vi da finne en negativ verdi hvis vi får en negativ verdi etter at vi har standardisert? Jo, da er det en sammenheng mellom negativ verdi og positiv verdi, og dette er sammenhengen. Altså, positiv, hvis vi skriver det på en litt halvmatematisk måte, så skriver vi sånn at negativ er lik 1 minus positiv. Og da mener jeg argumentet inni her. Så hvis vi kommer bort til en situasjon at vi har en negativ verdi, så vet vi hvordan vi greier å omforme det til en positiv. Det er bare å ta 1 minus. Denne ligningen her, det her er et integral, for vi har sagt det her nå, som vi startet timen med i dag, at å finne en sannsynlighet er det samme som å finne et areal. Og et areal i en kontinuerlig sammenheng er et integral. Og det skal vi slippe å regne ut av, men det kalles det integralet her når vi har en sannsynlighetsfordeling med en eksponensiell sannsynlighetsfordeling, sånn som vi har i normal sammenheng, så har det fått et eget navn, Gauss-integralet, etter en matematiker, Carl Fredrik Gauss. Så han har vært heldig å kalle det her bare G av argumentet, som er minus 3. Og her, den karen her, den kalles da bare G av argumentet, som er pluss 3. Så dette og dette er nøyaktig samme tingen. Ingen forskjell på dette her. Det er at når vi har en sannsynlighetsfordeling, for det her dreier seg om normalfordeling da, det er viktig å snakke og presisere, at det her gir mening når vi snakker om normalfordeling. Og det er i forbindelse med normalfordeling at det her kalles et Gauss-integral. Hvis det er Poisson-fordeling, så er businessen en helt annen. Da er ikke det her et Gauss-integral lenger, da er det et annet type integral. Men i forbindelse med normalfordeling, da er det sånn at hvis vi har det negative argumentet etter vi har standardisert, så er det ikke noe problem. Da får vi bare positive, men ta 1 minus. Så vi skal faktisk prøve å tegne opp sånne figurer som dette her når vi skal løse sannsynligheter, for det vil hjelpe oss. Altså det, når vi har den ene sannsynligheten, så kan vi også finne den andre sannsynligheten. Så sånne symmetribetraktninger, så det der, det skal vi se litt på. Og da vil jeg bare repetere den læresetningen på side 228. Så hvis alle slår opp på side 228, så vil jeg bare repetere den setningen som står på side 228.
fordi at den skal vi bruke veldig ofte, og der har vi oppsummert det hele veldig bra. Dersom vi har en stokastisk variabel som har en normalfordeling med tyngdepunkt my, sånn som her, med tyngdepunkt my og en standardavvik sigma, som en generell normalfordeling. Så det vi da skal gjøre, det å standardisere den i henhold til det vi nå skal si. Da kommer vi til Z-verden, og Z-verden er sånn at da gjør vi to ting. Vi flytter den fra tyngdepunktet wherever it is til midten, akkurat slik at midten kommer akkurat på y-aksen. Det er steg 1. Steg 2, så skviser vi den litt sammen, slik at den akkurat får den riktige bredden. Og den riktige bredden mener vi 1. Og den den normalfordelingen som har akkurat de egenskapene, de kaller vi standardisert normalfordeling. Og den har fått et eget navn, Z. Og de har alltid mu lik 0 og alltid sigma lik 0. Og det her er sammenhengen mellom Z-verden og X-verden. Altså hvordan vi transformerer oss fra X-verden som vi som regel startet ut i, og hvordan vi kommer fra X-verden og over til Z-verden, der verden er mye enklere. Og den transformasjonen er gitt ved den matematiske ligningen her. Og som sagt, dette her forstår vi geometrisk, fordi at det å trekke fra my, det betyr at hvis for eksempel fordelingen her, her ute et sted, så skal vi skyve den dit. Og jeg hadde et veldig godt spørsmål, hvorfor det var minus der, og ikke pluss. Og det forklarte vi forrige gang. For vi må gå riktig vei. Altså hvis vi står her, så er det den veien vi skal gå. Altså nedover. Og vi skal ikke gå oppover, for da blir det jo det feil vei. Så det der minustegnet der, kan faktisk forklares ved at vi skal bare gå rett vei, for å sørge for at den kommer hit, akkurat myaksen. Og det å dele på sigma her nede i kjelleren, jo, det har også en geometrisk forklaring, nemlig at vi må få den riktige bredden på den her, og skvise den slik at den får akkurat bredden lik 1. At denne bredden er lik 1. Så vi kan forstå den ligningen her ved å forstå geometrisk hva som ligger bak den standardiseringen her, som er sammenhengen, eller transformasjonen om du vil, mellom den ene verden, x, og den andre verden, z. Og da er det sånn at det er alltid mindre enn sannsynligheten vi finner i forbindelse med Gauss-integralet og den tabellen som vi har i formelsamlingen. Men vi vet jo at hvordan vi kommer fra større enn til mindre enn, det er også egentlig samme trikset. Fra større enn til mindre enn, det er bare å ta 1 minus. Slik at det her har også, det trikset her er også et samme triks vi kan bruke dersom vi skal konvertere fra større enn til mindre enn. Så det å gå fra det ene til det andre, vi skal gi noen eksempel på det ganske snart, så det ikke bare blir teori. Så det å gå fra det ene til det andre, altså fra større enn til mindre enn, da kan vi jonglere mellom og bare ta 1 minus. Og da er det Gauss-integraler ser sånn ut, for dette her er kontinuerlig, da er et integral. Men som sagt, det her integralet for mange Z-verdier er regnet ut for oss i kompendiet, nei, i formelsamlingen også, og det ser sånn ut. Og i formelsamlingen så har jeg heldigvis skrevet på at det er mindre enn der. At det her, tabellen her, det er kun i Z-verden, og ingen annen verden enn Z. Det er derfor vi på død og liv må komme oss over til Z-verden, fordi at det er bare der vi har tabella, og ellers så har vi ikke tabella. Ok, da har jeg lyst til å fortsette på det eksempelet jeg så på i går, og da går vi på side 230, og da skal vi se på normalfordeling og logistikk. Og det var den bedriften, Norske Shell, som skulle ha en stor rørledning på 11,25 kilometer, og produsenten av røra, han
kappe da en rørlengde på grovt sett 9 meter pluss minus 10 centimeter. Det det som står her. At produsenten den har stort sett produsere 9 metringer, men ikke helt 9 metringer, bare nesten. Det altså 9 meter pluss minus 10 centimeter. Og så skulle vi definere oss en stokastisk variabel. Eksempel, side 230. Skulle definere oss en stokastisk variabel, og jeg skal bare kort skrive hva det var. Det var lengde, altså antall meter, rørlengde, for et tilfeldig valgt rør. Altså når vi, de produserer jo fryktelig mange rør. Og når vi plukker ut ett tilfeldighet og ser hvor langt det er, og måler det, så er x'en en stokastisk variabel som sier hvor langt, hvor mange meter, grovt sett 9 meter da, det tilfeldig valgte røret er. Så da har vi definert som en stokastisk variabel. Og er ferdig med oppgave A, som kanskje var en vanskelig oppgave, for det er det vi må gjøre i virkeligheten, definere oss stokastiske variabler. Hva er sannsynligheten for at en tilfeldig valgte rørlengde er 9,2 meter eller lenger? Jo, det er en sannsynlighet vi skal finne. I oppgave B så er det en sannsynlighet. Og når det er en sannsynlighet vi skal finne, så er det jo x'en her vi har definert som hensiktsmessig. Da er den større eller lik 9,2. Så igjen kan vi bruke det her at det grønne pluss det røde arealet er 1. Det betyr at fra 3 og nedover pluss fra 3 og oppover, det er jo selvfølgelig lik 1. Slik at når jeg nå har dessverre feil vei her i forhold til tabellen vår, jo, hvordan løser jeg det? Jo, det er jo bare 1 minus mindre enn uttrykket. Så da har vi nå allerede løst første utfordring ved oppgave B. Det er da at det her er på en måte feil vei. De spør om større enn 9,2 meter. Jo, men tabellen vår, som vi har i formelsamlingen, altså får lov å ha den på eksamen, den gir jo bare mindre enn. Ja, men da må vi gå over i mindre enn da. Ja, men det er jo bare 1 minus. Og hvorfor er det 1 minus? Jo, det er rett og slett fordi at grønt areal pluss rødt areal er 1. Så hvis vi setter rødt areal over på, eller grønt om du vil da, grønt areal der, så får vi at rødt er lik 1 minus grønt. Rødt er lik 1 minus grønt. Rødt er lik 1 minus grønt. Og deretter så standardiserer vi den her. Først så trekker vi fra my, og så deler vi på sigma. Altså vi trekker fra 9 meter da, og så deler vi på sigma som var 10 centimeter, var det ikke? For å få, da trekker vi først til midten, og så skviser vi inn sammen. Og da kommer vi til z-verden. Og da blir det her tabelloppslag, altså 1 minus... Og viser det seg her at det her blir 1 minus p av z er mindre eller lik 2, blir det når vi setter inn her. Og så, der har vi noe vi både setter verden, og vi har rett retning på mindre enn tegnet. Ja, men da har vi bare et tabelloppslag. Z lik 2, her er z nedover, z lik 0,5, z lik 1, 1,5, 2 der, og 2 blanke her, 97, 771 minus 0,9772, og det blir
0,023. Altså 2,3%. Så spør de neste spørsmål i eksempelet, som sier følgende. Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at lengden ligger mellom 8,9 og 9,1? Altså, vi skal finne i oppgave C sannsynligheten for at x-en er mindre eller lik 9,2 og samtidig større enn 8,9. Og da har jeg lyst til at vi skal gjøre en ting sammen som ikke står i kompendiet akkurat der, men jeg tror vi skal gjøre en tegning sammen. Og hvis vi alle slår opp på side 232, så er det litt plass helt nederst til venstre her. Så hvis vi slår opp her, nederst på side 232, så her skal vi tegne en liten figur. Ja, flott. Takk. Bra. 9,1. Supert. Men da er det hvis vi skal tegne en tegning, og hvis alle slår opp på side 232, nederst til venstre der, så har vi litt plass der, så vi skal se på. Og da skal jeg faktisk bruke den setningen som vi startet med i den timen her. Det er en sammenheng mellom sannsynlighet og areal. Og siden dette her er oppgave der de spør om sannsynlighet, det er det jo som oftest, så vil jeg vise dere og illustrere grafisk hva dette betyr grafisk og arealmessig. Så hvis vi har da en normalfordeling som ser sånn som det her ut, nå tegner jeg det bare i x-verdenen da, fordi at vi skal se hva det betyr der, og la oss si det at det her er 10 meter, da er cirka forventningsverdien er jo lik 9 meter, var det ikke det? Så la oss si at det her er 9 da, så da vil den her gå noe sånn som det her. Så der har vi 9, my lik 9 meter, sånn som dette. Dette er sannsynlighetsfordelingen vår, vel i prinsipp da. Jeg har ikke tegnet den i rett skala, men det er i prinsipp. For dette ser vi først og fremst, det er x-verden. Det har altså en forventningsverdi som er lik 9 meter. Det er ikke sikkert at det er tilfeldig hva det gjør er akkurat 9 meter, men det er likevel forventningsverdien. Best guess, om du vil. Tyngdepunktet. Men hvis vi skal finne sannsynligheten for at vi ligger mellom 8,9 og 9,1, så er det jo det samme som å si at vi skal finne arealet til der, og mellom der og der, der denne verdien er 8,9, og der denne verdien er 9,1. Så med andre ord, da skal vi finne det arealet her. Dette er det vi skal finne. For her er det et areal mellom dette, mellom de to verdiene her, og det tilsvarer grafisk sett mellom dette. Men nå skal jeg vise dere et bra triks. For det som er problemet her, så tegn som sagt den figuren her, kan vi gjerne tegne her hvis dere får plass. Denne figuren
Kan dere gjerne tegne her nede til venstre, om dere får plass til det. På side 232. Men nå er jo problemet, hvordan skal vi få til dette her da? For dette er jo en ulikhet med to ulikhetstegn. Og det som står i formelsamlingen vår, som vi får lov å ha med på eksamen, det er jo bare en sånn sak som dette her. Så det er jo utfordrende. Hvordan kommer vi derifra og opp på den formen der? For da kommer vi dit, så har vi mål, for da har vi et tabelloppslag. Så vi må prøve å komme oss dit. Men da må dere følge godt med, og da blir figuren viktig. Er dere enige i at det grønne arealet, hvis vi kaller det her, det røde arealet da, som er utenfor her, så kaller vi det som er utenfor her, det røde arealet. Altså alt som er utenfor. Er dere enige her at rødt areal pluss grønt areal er lik 1? Kjøper dere den? For det er jo hele arealet. Altså det grønne er det på midten der, mellom 8,9 og 9,1. Og så har vi det røde som er alt til venstre der, og alt til høyre der. Så summen av disse arealene her er 1. Så det betyr at grønt areal, grønt, det er jo lik 1 minus rødt. Kjøper dere den? Og det er jo det grønne vi skal finne her, som ligger mellom. Ok, og da må jo det her være, jeg satte på neste side, 1 minus rødt, og det er jo 1 minus, og så en stor parentes. Det røde arealet der, det er jo fra 8,9 og nedover. Da har vi den ene halvparten av røde. Dette røde arealet, dette røde arealet er jo fra 9,1 og oppover. Nei. Enig? For vi har to sånne røde areal. Altså det røde arealet her, det består av 8,9 og nedover, og det består av 9,1 og oppover. Slik at det røde arealet her, det består av begge to. Og det har vi illustrert her. Så nå har vi kommet relativt godt i gang. For den der er jo ikke noe problem, for den er jo rette veien. Men den der er feil vei. Så hva gjør vi? Så hva gjør vi da? Den er ikke noe problem. En er grei. Den der er jo rett vei, så den standardiserer vi neste omgang, fordi at den er rett vei i forhold til tabellen der oppe. Og hva gjør vi her? Den er jo feil vei. Ulikhetstegnet. Det blir 1 minus. Så
Så da gjør vi da. Det her blir 1 minus parentes, den er ok. Oi, sant. P av x er mindre eller lik 8,9. Pluss 1 minus p av den der, men andre veien. Ok. Da har vi kommet ganske langt. For nå er denne rett vei, og denne rett vei, og da er det ikke noe problem. Skal vi løse opp parentesen da? Og her er det mange som gjør det feil dessverre. Så la oss se på den. 1 minus den p-en der, så det blir 1 minus p av. X er mindre enn lik 8,9. Hva skal stå her? Pluss eller minus? Minus, ja. For det at minus og pluss gir minus. Minus 1, og der da? Eller her nå? Pluss, ja. For det at minus og minus gir pluss. X er mindre eller lik 9,1. Hva skjer med enerne våre? De forsvinner, ja. De kansellerer hverandre, de blir borte. Slik at da blir oppgave C. Oppgave C, vi må skrive opp det her igjen, ja. Hva det var? Mellom 8,9. Og 9,1 er lik. Jo, hva er det i følge den her? Det er minus den tingen der, pluss denne. Da skriver vi det. P av x er mindre eller lik 9,1 minus p av x er mindre eller lik 8,9. Ok, da kan vi standardisere da. La oss gjøre det. P av. Da standardiserer vi den da. Da tar vi x. Det første vil vi trekke fra minus my og dele på sigma. Når vi gjør det på ene sida, så må vi også gjøre det på andre sida. Da har vi standardisert den ene. Minus p av. Trekke fra my, dele på sigma, delt på 8,9 minus my, delt på sigma. Right? Nå standardiserer vi. Gjør to ting. Flytt den til midten, skvis den sammen. Standardiserer vi. Nå går vi fra x-verden til z-verden. Den røde ringen som jeg har ringet rundt på tavla. Der. Det er jo setten vår, det.
Så da kaller vi den Z. Og den her er jo det samme, Z. Så da blir det her P av Z er mindre eller lik. Og nå kan vi sette inn. Så nå vil jeg at alle skal ta fram kalkis. 9,1 minus 9, for nå kan vi sette inn tall. Så alle tar frem kalkisen, det jeg har lyst til at dere skal gjøre, for det er det dere trenger å gjøre på øvingene og sånne ting. 9,1 minus 9 meter, for forventningen var jo 9 meter. Forventet rørlengde var 9 meter på et tilfeldig valgt rør. 9,1 delt på 0,1 meter, som gir 1, ja. Minus PA. Z er mindre eller lik, og så blir det 8,9 minus 1. Hva det blir? 8,9 minus 9. Hva det blir? Minus 0,1 delt på 0,1. Så blir det minus 1, ja. Så da fikk vi åter et nytt problem. Den her er jo grei da. P av Z er mindre eller lik 1. Den er grei. Minus, hva gjør vi her da? Her er jo negativt argument. Hva gjør vi? Det blir 1 minus, ja. Altså, vi bruker denne sammenhengen her. Så ser du at hvis vi har en negativ sett, det er jo den, det står i både i kompendiet og i formelsamlingen, så er det samme som 1 minus den positive. Ja, men det gjør vi da. Sånn, da blir det her, ifølge denne, 1 minus den positive, 1 minus P av Z er mindre eller lik 1. Ja. Jeg vet ikke om jeg forstod hva du gjenta det du sa. Du regner ut den røde, ja. Så regner vi den grønne. Ja, og så den grønne vi skal finne. Det er det de spør om, så den grønne er det de spør om. Ja, den grønne er det de oppgaver spør om. Finn i stedet for det røde. Ja, og det er egentlig det vi gjør. Det er det vi gjør her. Så i stedet for å finne det grønne, nei, så finner vi heller det røde. Nei, i stedet for å finne det røde, så finner vi grønne. Jo, men vi greier ikke å finne grønn, for det at grønn er på den formen her. Da har vi to mindre enn ting her nå, på den grønne. Og da, hvis vi da skal begrense oss til å bruke vår tabell, så sier tabellen vår bare noe om dette her, bare en sånn en. Slik at siden vi nå har to sånne, så vet vi ikke hvordan vi skal håndtere det. Dersom må vi konvertere fra det grønne, som vi ikke vet hvordan vi skal håndtere utenfor tabellen. For det er jo samme som 1 minus det røde. Men det røde greier vi å håndtere. Nei, tenk, hvis du tar 9,1 minus 8,9. Ja. Ja, du kan også gjøre det sånn. Nå forstår du hva du mener. Nå forstår du ikke, men det er også riktig, det skal jeg si litt om etterpå, at du kan ta det arealet derifra ned, minus det arealet derifra ned. Det er helt riktig. Det er riktig, men det skal jeg si litt om etterpå. Det er enklere å regne ut da. Det kan du si. Det er et godt poeng. Det er et godt poeng. Vi skal si noe om det neste time. Men før det, la oss fullføre her. Hvorfor er dette galt?
Hva er det jeg har gjort feil her? Trekke fra større eller lik 2? Dette er vel dette, ikke det? Nei, det skal jo stå 1 der. For det står 1 der, så står det altså negativ 1 her, så skal det stå positiv 1 der. Så det er en ener der og en ener der, og en ener der og en ener der, og det er riktig. Men jeg har gjort en grov feil her. Så hvis de bare fortsetter nå, så gjør de feil svar. Ja? Vi må snu det der, tenker du på? Nei, jeg trenger ikke å snu tegnet, for nå er jo tegnet på rett vei. Så jeg trenger ikke å snu tegnet nå. Men det er en grov feil jeg har gjort. Yes, vi må ha parentes, ja. Det må jeg ha. For hvis jeg skal trekke fra hele dyret der, da må jeg ha den parentesen. Og da blir minus og minus der når jeg løser opp parentesen pluss. Hvis ikke har jeg fått et svar som har vært helt feil. Og nå kan jeg regne ut dette her. For nå blir det her. P av z mindre eller lik 1 minus 1. Og minus og minus gir pluss. Pluss. P av z mindre eller lik 1. Og da får jeg 2 av disse her. Ser vi. Må jeg viske litt til. Da ser vi at det her blir en P der, og dem er lik. Så da blir det 2 ganger P av z mindre eller lik 1. Minus 1. Og nå er vi i stand, for nå er vi i z-verden, og vi har mindre enn verden. Og da går vi i tabellen. Og finn 1. Det er der. 1,0. Og så har vi 1,0, 1,001 og så videre. Så da blir denne verdien 84,13. Så da blir det her 0,84,13. Og så setter vi inn det i kalkulatoren og får 0,6826. To strek bak og to strek foran. Med andre ord, sannsynligheten for at vi har en trekket tilfeldig valgt rør, og det røret ligger mellom 8,9 og 9,1, er 68%. Da kan vi ta oss en pause.